Er det noe jeg bør vite om? Ikke bråskytt først i første gir. Ok. Hallo folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en ny motorvlog. I dag kjører vi en monkeybike. Monkeybiken til Sheriff. Det er kjemperart. Det føles så teit å kjøre den. Jeg vet ikke om dere ser den en gang, men... Her er det ras, et kjede av falt, det tror jeg. Vi er i Rakkestad forresten. Ja, er motorvlogg! Nå er vi i motorvlogg igjen! Nå! Det er faktisk lettis. Jeg vet ikke hva jeg skal si. Det er kjempelettis. Det er kjemperar å kjøre. Jeg føler meg så teit. Hvordan ser jeg ut? Takk. Det må du. Vent da, jeg må stelle meg opp. Power release da, han gjør faktisk det. Så det er, jeg vet ikke hvor mange kubikk det er her engang. Jeg vet ikke om det er 50 eller 125 eller... Man kan kjøre på mopedlappen, det tror jeg. Hvis jeg ikke driter meg helt ut, bråtter jeg det også. Men det er ordentlig grom da, det var dritmorsom. Jeg skulle ønske jeg hadde en sånn. Kjemperar å kjøre da, i hvert fall etter man har kjørt stor sykkel. Jeg vet ikke hvor fort han går da. Det er ikke speedometer som funker heller, men han går litt. Han går fort, ass. Han er vass. Han er vass. Jeg kjører i russedress nå. Åh, så lettis. Jeg bare håper kameraet fortsatt filmer. I hope the camera still records. Jeg har jo laget et par motorvlogs før. Jeg kan jo si det at i den motorvloggen, den hvor jeg ble stoppet fans, den heter vel Stoppe Fans. Og så har jeg et bakhjulet var løst, men det var det ikke. Det var bare jeg som trodde det var løst, så... Åh, det var flaut. Feilgiring. Så ikke tenk på det. Russekortet mitt i den på nå. Russekort! Dette er litt sånn som et tempo at du må ha side-til-side-balanse inne. Men bakbremsen er i hvert fall bra plassert da. Fredrik sa at han måtte stramme skjede. Jeg trodde han sa jeg måtte det, så jeg skjønte ikke en dritt. Jeg er jo kjemperedd da. Jeg bare, hæ? Har jeg ødelagt skjede, tenkte jeg. Kanskje jeg skal sette meg lenger bak? Det er så morsomt, for hjulene er så små. Dere kan jo se den da. Vent da. Her har vi den forresten. Here it is, the beautiful little bike. Ja, DB-killeren er i da. Men det er den jeg kjører her nå da, dritmorsom.
Det var sikkert masse olje og dritt på drussedressen, men det er verdt, altså. Monkey bike russedress. Det er varmt å få bort på ankeren. It's very hot on the ankle. Hot on the ankle, doodly-doo-doo. Sykt deilig lyd i det, altså. Det er skikkelig god sykkel. Jeg elsker den sykkelen her. Det er faktisk, jeg må si, det er den morsomste sykkelen jeg har kjørt noen gang. Er det en sykkel jeg ville hatt, så er det den her, altså. Jeg kan bytte den mot tempoen enn i deg, holdt jeg på å si. Han drar så lett opp, det er så gøy. Men, den potta er varm. Shit, den brenner meg. Det er landingen som er det skumleste. Jeg bare tenker at den sykkelen her er kanskje litt enklere å tryne med enn andre sykler, for den har så små hjul. Jeg vet ikke om dere så det i sted, vi kan ta en titt til. Se så små. Se så bittesmå. De er jo ikke i hjulet, liksom. De er ikke der. Dere kan se power wheel jo, hvis dere vil. Første gir. Takk til Sheriff for at jeg får lov til å gjøre sånn her. Jeg vet ikke om jeg får lov, men jeg gjør det likevel. Gjør det likevel, fordi det er en monkey bike. Jeg må spørre om Daniel om han kan filme der. Daniel! Har du lyst til å filme meg en gang? Så jeg kan legge det på Insta og sånn. Litt av teaser. Litt av teaser til videoen. Åh, jeg elsker det sikkert her. I love it. I love it much more than I love my tempo. Tror det eller ei, ass. Gled deg til motovlogg, holdt jeg for å si. Det fikk du ikke med på filmen, kanskje? Jeg føler meg som dum, fordi alle bare står og... Jeg bare føler at det er irriterende å høre bare... Åh, shit, han drar, ass! Holy shit. Holy shit, han drar. Men jeg behandlet meg, og det gjorde jeg ikke godt, altså. Det var en kløylig! Ålø! Ålø! Det er god lyd i nass, det er... Ja. Det er favorittsykkelen jeg har kjørt noen gang, tror jeg. Faktisk, den morsomste sykkelen jeg har kjørt ever. Jeg gleder meg til å vise sheriff-wheelen jeg har lært meg. Kan ikke du komme tilbake snart? Come back to me, baby. Won't you come back to me, baby? Hvor var det Fredrik og Andro? Stramme kjede. Hvor da? Jeg vet ikke. Hæ? Hvor er det? Nei. Jeg kommer snart, da. Det er kleint. Jeg har ikke lyst til å stoppe heller, for det blir enda kleinere. Hvor er det de er? Jeg kommer der nå. Åja. Thanks for watching, guys. Håper dere likte videoen. Lik, kommenter, abonner, så snakker vi. Ha det bra.